Hei, dere! La oss komme i gang og variere vokabularet vårt. Temaet denne gangen er hvordan vi kan snakke om fedme og overvekt. Da kan jeg bruke noen eksempler på en litt lettere og lavere nivå, litt hverdagsspråk. Og så kan jeg da begynne å skrive noen setninger som man kan eventuelt bruke på argumenterende skriving på B2-nivå. Men uansett, så dere, det er å gå opp i vekt, og da kan du si oi, har du gått opp i vekt i det siste? Eller å legge på seg kan være har du lagt på deg? Eller går du rundt og bærer på noen ekstra kilo? Eller er du kanskje litt overvektig nå? Eller er du kanskje litt for kraftig? Men pass på, det er ikke helt vanlig å snakke om vekt i Norge og ikke bruk disse setningene og spør noen har du gått opp i vekt. Det er litt tabu. Men i Sør-Korea derimot har jeg hørt at det er ganske vanlig å si det til en person du kjenner så vidt, og si at jeg syns du har gått opp litt i vekt. Så det er en kulturgreie. Men ikke bruk det på den måten der. Men man kan jo selvfølgelig bruke det om seg selv og si oi, ja, jeg har gått opp i vekt i det siste. Eller jeg har lagt på meg litt, og jeg må da gjøre noe med dette. Jeg syns jeg bærer på noen ekstra kilo som jeg må få gjort noe med, eller at jeg føler meg, eller jeg er litt overvektig nå, eller jeg føler meg litt kraftig. Så da kan man heller bruke det om seg selv. Men la oss gå over og se hvordan vi kan bruke dette her eventuelt på B2-nivå. Og da ser vi at det å snakke om barna, barnas skjermforbruk, måten barna, fordi barna i disse dager lever et ganske annerledes liv. Så vi kan si en setning som barnas høye skjermforbruk har ført til at mange av dem er kraftige. Eller barnas høye skjermforbruk har ført til at mange unge sliter med fedme. Så fedme er kanskje litt bedre. Det er det medisinske uttrykket her som vi kan bruke. Vi kan også si at barnas høye skjermforbruk har ført til at mange unge er overvektige eller er kraftige. Vi kan si barnas høye skjermforbruk har ført til at mange unge legger stadig på seg. Vi kan også si at når vi snakker om helse, moderne livsstil har ført til at stadig flere mennesker legger på seg. Så moderne livsstil hvor vi sitter stille store deler av dagen foran skjermen, har ført til at mange stadig legger på seg. Så det kan man eventuelt bruke i en setning som har med livsstilen vår å gjøre, hvis du får temaet livsstil. Så det er jo den moderne livsstil hvor vi sitter stille store deler av dagen foran skjermen, har ført til at mange stadig legger på seg. Vi kan også snakke og si det på den måten at for å ha god helse, for å ha god helse må vi passe på å ikke legge på oss. Eller for å ha god helse må vi passe på å ikke gå opp i vekt. Så det er det samme. For å ha god helse må vi passe på å ikke gå opp i vekt. Man kan også si at for å føle seg vel og for å trives i egen kropp er det viktig å ikke bære på noen ekstra kiloer, ikke sant? Så for å ha det bra, eller du kan si for å føle seg vel, er det viktig å ikke bære på bære på ekstra kiloer. Ikke kiloer heller, for kilo er et gresk ord, og da
får den ikke e, er i flertall. Så de fremmedordene er ikke alltid at vi plasserer da, eller setter er på dem i flertall. Så kiloer er det ikke vanlig å si. Én kilo, mange kilo. Så for å ha det bra, eller for å føle seg vel, er det viktig å ikke bære på ekstra kilo. Så her er det litt variasjon. Vi kan også si at fedme og overvekt har blitt et stort problem i dagens samfunn, og det er faktisk ganske dyrt for velferdsstaten, fordi fedme og overvekt rett og slett fører til at mange utvikler livsstilssykdommer, og det er faktisk dyrt for velferdsstaten å betale for det, fordi det er jo velferdsstaten som dekker de kostnadene. Så nå kommer vi veldig inn i typiske B2-temaer. Så fra det å har du lagt på deg, til det å faktisk kunne bruke det og si det på litt sånn forskjellig måte, så er det bra. Og jeg håper at jeg setter i gang noen tanker hos dere for hvordan dere kan skrive og tenke når dere skal skrive B2-tekster. Men så hva vil det motsatte av å legge på seg være? Og det er faktisk å gå ned i vekt. Så for at mange skal leve et godt liv, må de nok gå ned i vekt og finne trivselsvekten sin. Så å finne trivselsvekten er også veldig sånn viktig ord. Trivselsvekten er den vekten du trenger å ha for å ha det godt med deg selv. Og det varierer, men som ofte så liker kroppen vår å egentlig ikke bære på så mye. Så å finne trivselsvekten er viktig. Så det motsatte, det er å gå ned i vekt, og det tror jeg du kan spørre en kollega, for da blir de glad. Oi, har du gått ned i vekt? Har du gått ned noen kilo? Men man kan også si at hvis du har gått opp i vekt, så må du si oi, jeg trenger å slanke meg. Så verbet er refleksiv. Jeg trenger virkelig å slanke meg nå. For meg er det viktig å komme til min trivselsvekt innen sommeren. Og til sommeren så er det jo mange som snakker også om bikinikroppen. Så nettopp for å få den bikinikroppen, så trenger jeg å slanke meg. Så gå ned i vekt og slanke seg og redusere vekten kan du også bruke. Så her er det en del variasjoner du kan bruke, både i hverdagslivet ditt, men også da på B2-nivå. Jeg håper at du har lært noe i dag også.